Botten uppgiver själva i mellan 0-3 Vestur KI, och det var sera tydliga mycket för bägge linjer vinna för att släppa ur botten nu. Efter bara 5 minuter för KI sett hålla. Höjmatte kom ni Atle Danielsen i Hagstor, 1-0. Det har vært 0-3 Vestur som setter disken og fyrholdet. Vi går en stått om elvering og søgna midtlån. Miskøys i fyrholdet ikke henter hetta. Innkast. Tampa. Bølten enda vi føtene til Tauringar Akselsen, så var Jauna til 8-8. KI kom til okran gåa muligga. Hina læksni rekker sjolver. Finner Toda Jonsson. Smekkar til, men tykker vi Askan Bjergar. Sånn i Hollager bryr vi en gåa muligga loa, men Gunnar Haraldsen, men nå pum. Hjaltrum efter hever vikskiftet just avtale og Bardalsfelleie, og hetta visste jeg kommer vel videre på oi. Jeg ser et flott mål fra Hjaltrummet, 2-8. Sera fikk ni Klaksvikingar som måtte leita seg til Sørvoksa hytja. Etter at KI lagt frem tyktes det som det vel høyt å finne vi vind. Hjaltrum til Paul Kleskar, som får lagt KI 8-3-8, og som også var endelig støvende dysten nå. KI har nå tidsi nærre hin og lien og Vodafonedeildin, men 0-3 Vestur jo helt ønsamatler i botten nå. Ja, börjar vi var det ojäv som kom till lägga chanser. 5 minuter i farner tar ojäv för hotna, och Barsal Eliasen sätter hötte under basten. Roger Jespersen tøymer ikke jøkken verina, men røgnesystemet lengst på den. Hape for Alop. Rekve for basten. Men ferden kott. Og Roger for av vøtlen vi skia. Innfyr han kommer Potsmo Johansen, som her i 17-holdet spiller utlein pura frujan Andrew Flodon. Vi er rettelig Johan Eivind, men Ganko stender vel. Her det Andrew Flodon som brenner en god møllega. Innskiftet Vagnur Mortensen skjuter, men Barsal Eliasen 4. Hape truste lukka til Østerløte, men ikke spurgis på fru. NSÍ og B36 nummer 4 og nummer 6 møttes ved Løtjen sundagen. A-skårene fikk vi nega chanser og mål. Kristian Høgni Jakobsen reker vel. Både Løtjen 2-9 og slutter opp på mål. Kristian Morsen fintar vel og langar til, men Balsen får sinne. Kristian Morsen spiller prima koroma leisan, men skått ur spursken for framvid. Både Løtjen legger vel en 4 til Karoli Potemkin, men Johan Paule Dahl Jakobsen legger vel. Både Løtjen dekker hotna vel en 4, Ole Hansen og Johan Trost Dahlsen røyner seg, men innebygd Balsen ikke. Torskil 4 holdegar malleiser. I 17 halvdje leier NSÍ Raklia 4. Karoli Potemkin spiller elegant Kristian Høgni Jakobsen. Han slipper fra i maleren 8-0. Både Løtjen og Clement Olsen spiller vel sammen. Jan Inge Pettersen, Bert Leiser, og han gjør tunnel ved B36 Stort for Løyklok sender både Løtjen Jan Marsten Mortensen av sted. Kristian Høgni Jakobsen ved Hegnested spiller 4, og han skårer sitt andre mål i listen. Torskjell ender listen 2-0 med seg.